dag skal jeg vise deg hvordan du lager en helt enkel raglan-genser. Raglan-genser en veldig fin måte hvor du har ærmer som går helt opp i halsen. Sånn at hvis du har noe stoff du ønsker å få mer utbytte av, så får du vist det mye mer frem enn bare med isette ærmer hvor du bare har det fra skulderpunktet og ut. Denne genseren har jeg lagt opp nede og på ærmene. Og i halsen på denne så har jeg brukt kantbåndsapparat og sydd på et kantbånd. Men i boksen under her så viser jeg det veldig mange forskjellige måter på hvordan du kan kante en genser generelt. Og da blir det akkurat det samme for hvordan du kanter en raglan genser. Kom så skal jeg vise deg. En helt enkel raglan genser består av fire deler. Et forstykke, et bakstykke og to ærmer. Å sy sammen en raglan-genser er veldig greit. Du syr sammen skulder sammen, men av og til så kan det være litt vanskelig å vite hva som er foran og hva som er bak. Jeg anbefaler at du markerer det på mønsterdelet, så du vet det. Men hvis du ikke har gjort det, og du har klippet ut forstykket og bakstykket og legger dem oppe hverandre, så vil alltid bakstykket være høyere enn forstykket. For dette er den delen som kommer opp i nakken bak, og dette er da halsutringningen. Ermene må klippes beilvendt på raglan. På mye barnetøy så er jo ermene helt symmetriske, så da kan du bare klippe to helt vilkårlig. Men her må du altså klippe speilvendte ermer, for du har en søm som skal gå mot fronten, og en søm som skal gå mot bakstykket. Det er fordi at den buen som går her, den er en del av halsutringningen. Så den kommer som en forlengelse av forstykket her. Så den opp til cirka skuldersømmen her, eller der hvor skuldersømmen normalt sett ville vært, så har du altså utringningen foran. Og hvis vi legger på tilsvarende her bak, så får du utringningen som ville vært til hele bakstykket. Så den øverste delen av ærmet, den er altså inn mot halsen. Og hvis du syr dette da med kantbånd, så altså at du, da trenger du ikke sømmen her, for da skal det brettes over kanten. Jeg legger alltid opp med 2,5 cm, både på nederst på genserne på ærmene, så det gjør jeg også her. Jeg har tidligere vist hvordan jeg stryker opp det, så det gjør jeg oppe i kanten her på filmen, mens vi går videre. Her er altså mine ærmer speilvendt. Jeg stryker jo alltid opp denne kanten, fordi at da slipper jeg å sette så mye nåler etterpå når jeg skal sy opp kanten helt til sist. Når jeg syr genseren, så syr jeg med alle brettene nede, sånn at jeg følger sømmen helt ut. Og da etterpå så er det bare å brette inn og så sy, egentlig uten knappnåler. Når du skal legge delene foran deg, så er det lurt å legge de sånn som de vil være på den ordentlige genseren. Bakstykket har jeg nå lagt ned. Så finner jeg da dette retten, lavest foran, høyest bak, så det ærmet skal bort her. Jeg gjør noe sånt. Og så er det greit å ta en sjekk at vi har det andre ærmet bak, foran, og det skal bort her, noe sånt. Der, og så forstykket foran. Når jeg skal sy dette, så pleier jeg bare å feste med en knappenål i hver søm på dette stadiet, og så ordner jeg det til ved symaskinen. Du kan selvfølgelig feste med alle knappenåler du vil nå. Og hvis du skal kante med et kantbånd som skal på en måte stoppe og starte i en søm, så anbefaler jeg deg at du da velger enten den baksømmen her, eller sømmen bak her. Og jeg pleier å alltid velge den på den siden, det er bare blitt en vane. Så det betyr at når jeg skal sy sammen denne genseren, så skal jeg sy den sømmen, jeg skal sy denne sømmen, men ikke denne sømmen, sånn at jeg har en åpning her for å få sydd på et kantbånd rundt. Til slutt når jeg har gjort det, så tar jeg den sømmen. Deretter sidesømmene, helt fra ærmet, opp og helt ned på begge sider, og så folder jeg inn opplegget, og så kanter jeg det helt til slutt.
For å få satt på disse knappenåler riktig, så skal jo stoffet ligge rette mot rette. Så rette mot rette, det har jeg her. Og er du i tvil om hvor ermet skal settes inn, så er det punktmerkninger på mønsterdelet som viser innsettingspunktet på ermet og på bakstykket, ermet på forstykket, sånn at du får det helt nøyaktig. Og her også skal det rette mot rette, så jeg bretter den inn der. Så dette gjør jeg altså kun for å ha riktig del mot riktig del. Det er så veldig lett at å miste oversikten når man holder på med raglan. Sånn. Og så er det igjen her, rette mot rette. Sånn. Der. Da har jeg sikret at alle delene mine nå skal ligge i riktig rekkefølge. Så da skal jeg sy disse tre sømmene. Da skal jeg sy raglansømmene mine. Jeg begynner med å sy den sømmen på bakstykket, som vi begynte å nåle. Da legger jeg faktisk bare stoffet over hverandre her, sånn at de treffer vinkelrett akkurat her i inngangspunktet. Og så syr jeg en liten søm. Sånn at nålet får tak. Og så begynner jeg å fordele stoffet utover. Da vet jeg det at punktet her oppe i halsen skal stemme overens. Og disse buene, så du på mønster, de går jo hver sin vei. Noen kjører raglan med rett sømmer, men jeg synes det blir veldig fint når du får en liten sånn sving på det. Selv om det er vanskeligere å konstruere sånn. Så nå har jeg fordelt stoffet, og så... Ja, jeg skal gjøre det en gang til. Jeg krøller nemlig dette inn i hånden, så jeg bruker fingeren til å lage sånne bretter. Og så gjemmer jeg de inn i hånden, og det er en fin måte å slippe å bruke knappenåler på, for nå har jeg låst stoffet så det ikke forskyver seg. Så nå syr jeg, og du kan sy på helt vanlig symaskin nå, bruk sikksakk med stinglengde og bredde 2,5 på begge. Og så slipper jeg ut fra hånden min etter hvert som jeg nærmer meg. Så passer jeg på at det som går inn i maskinen, det ligger kant i kant og går rett inn. Sånn, det var første. Da er det neste sømmen, den er foran. Da gjør jeg det samme der. Da er det bare den siste sømmen som mangler, og den skal jeg først sy etter jeg har sydd kantbånd på hele halsåpningen. Jeg skal begynne med å vise hvordan du trer kantbåndet inn på apparatet. Du klipper litt skrå, trer det inn, pinsett, trer den gjennom. Og husk at hvis du drar i kantbåndet sånn, så krøller det seg slik at dette er vrangen, retten er utsiden, og retten skal være på baksiden av stoffet. Når du kommer bort her og skal ha det under nålene nå, så skal vi vrenge det ned og bak. Og det letteste å gjøre da, det er å ta et godt tak her i stoffet på stiden, dra ut ganske stramt, sånn, og så føre det bak. Da bretter det seg ned i en sånn fin brett her. Jeg skal gjøre det en gang til. Det var litt langt, skal vi se. Sånn. Hold godt her. Og da mener jeg godt. Ta tak. Rett bakover. Og så under foten.
Og så nå slipper jeg her, mens jeg fremdeles holder det stoffet som ligger under foten. Og så setter jeg ned sylabben der. Og så må jeg rett og slett bare begynne å sy en liten stund for at alt skal komme på plass. Båndet her, det pleier jeg aldri tre gjennom så veldig mye, for min symaskin liker ikke å ha stramme bånd. Så jeg legger det bare litt løst, og så passer jeg på å rulle ut etter hvert. Sånn. Nå ser jeg det at jeg har helt fin søm på baksiden, og bretten ligger helt riktig. Når jeg nå skal kante genseren min, så tar jeg og passer på å klippe vekk de overlock-troene. Og de kan jeg klippe helt inntil, for dette går rett inn i kantbånd og kommer ikke til å rakne. Så da begynner jeg å kante herfra. Det blir altså da bak i nakken. Når jeg nå skal sy den siste sømmen her, så pleier jeg å begynne nedenfra og sy opp. Og når jeg er kommet nesten opp hit, så svinger jeg av. For jeg bruker den teknikken hvor jeg syr med vanlig symaskin her og lukker inne den ene enden i sømmen. Da har jeg igjen lagt de helt kant i kant her nede. Og syr noen sting til for tak. Så skal den opp hit. Sånn. Når jeg nå nærmer meg nå, så skal jeg altså svinge av. Jeg har ikke tenkt å kjøre over her med overlock-kniven, for det pleier alltid å forskyve seg. Så jeg gjør rett og slett bare sånn. Sånn. Nå har jeg altså svinget ut her. Dette syr jeg med vanlig symaskin etterpå. Så bretter jeg begge ermene og syr hele sømmen ned. Passere et punkt hvor to sømmer møter hverandre, så det er lurt å la det øverste sømmene ligge inn mot maskinen, det nederste sømmene ligger mot deg, for da pleier de å forskyve seg i takt, og så treffer sømmene akkurat der de skal. Det er litt vanskeligere med raglansøm enn med annen søm, fordi at her kommer de i bue inn til krysset hvor de skal møtes, men det pleier å gå sånn noenlunde greit. Ganske bra treff her i krysset. Og så det samme på andre siden. Nå skal jeg legge opp ermene og nederst på genseren. Så nå har jeg jo allerede strøket den bretten. Jeg bare sjekker, for jeg bretter sømmen mot bakstykket, så det er den veien. Sånn. Og på ermene så er det så trangt at jeg er nødt til å sy fra innsiden i ermet. Så da trer jeg rett og slett ermet inn på syfoten her. Så jeg tror litt ut til siden, sånn. Og dette gjelder også om jeg legger opp med symaskin. Da ville jeg faktisk kanskje brukt enten tvillingnål eller tretrins sikksakk på dette. Sånn.
Så jeg driver og flytter stoffet rundt og rundt etter hvert som symaskinen går. Samtidig så jeg kjenner litt med fingeren at den kanten jeg har på oppretten treffer mellom disse markeringene på denne sylabben. For her er det markert nåleposisjonene, og nå har jeg posisjon 1 og 3. Avslutter coversømmen, så tar du opp foten, du skrur nålet til øverste posisjon. Du får tak i noe så du får trukket frem trådene et godt stykke, 10 cm 15. Klipper, og så napper du bak. Så, klipper under tråden. Da ser du da jeg har fått lagt opp her, og den treffer nøyaktig over kanten, fordi at jeg passet på å ha den kanten mellom de føttene. Hvis du opplever at coversømmen din her nå snurper seg sammen, så kan det være lurt å stille på trådspenningen til undertråden. Hvis du setter den litt lavere da, så blir det mindre snurping. Nå gjør jeg det samme med opplegget nede. Jeg har jo strøket opp kanten, så jeg faktisk trenger ikke sette noen nåler her. Jeg må få den inn under sifoten. Jeg må kjenne meg frem til at den kanten som er opprettet på innsiden treffer midt mellom de nålene, eller i hvert fall mellom nålene. Bommer du, så ikke det farlig. Men det ser veldig pent ut når alt er skjult inn i den sømmen på baksiden. Jeg ser kanskje at jeg klipper ganske lange tråder her, og jeg begynner med ganske lange tråder på maskinen nå. Det er fordi at jeg nå til slutt tar en synål for hånd, stikker disse ned på baksiden, og så knyter jeg alle trådene og klipper av. Og her ser dere da at oppretten er skjult mellom de to sømmene som er sydd. Til slutt nå så skal jeg sy den siste sømmen her oppe som vi ikke tok i sted. Denne overlock-tråden kan du enten klippe av eller feste med en nål. Jeg har sydd såpass mange genser nå at jeg ser det at det rakner ikke, så jeg har begynt å klippe av før så festet jeg alltid. I tillegg nå så skal jeg passe på at båndene krysser hverandre 90 grader der hvor jeg skal sy. Så når båndet ligger sånn, så skal jeg altså sy, nå ligger stoffet kant til kant. Nå skal jeg sy nedover fra der hvor båndet møter hverandre, og så ned her cirka. Og da er det lettest å begynne litt inn på kantbåndet, sette ned syfoten, og så rygge først. Og så sy fremover. Da er det for så vidt festet, ned her, feste litt, og klipp av. Jeg bommet litt i krysset, ser dere det? Så nå fikk jeg den fine overgangen som jeg ville ha, men det ble ganske bra. Da ser du det at coverlock-sømmene treffer hverandre her på kantbåndet. Når jeg har gjort dette, så tar jeg og klipper av den delen av kantbåndet som kommer fra bakstykket, og den klipper jeg ganske godt inn til den sømmen her, altså. 2,5 mm tre, sånn. Så bretter jeg kantbåndet tilbake på kantbåndet fra bakstykket, og så syr jeg en søm frem og tilbake her for å feste det. Og nå har jeg blå tråd i maskinen egentlig for å vise dere, men jeg setter ned syfoten omtrent litt på kantbåndet og gjør det samme igjen. Jeg begynner med å rygge, og så frem igjen. Og så
Og så tilbake til midten. Sånn. Da har vi laget en liten lomme, så skjuler det ene kantbåndets ende. Det har blitt veldig fint og flatt. Og så kan jeg bare klippe denne inntil igjen en sånn 2 mm fra. Sånn. Så når du da bretter ut genseren, så har du fått kantbåndet sydd på rundt hele, og skjult inn i den lille lommen.